ready? Thank you.
Jeg står her nå sammen med to av vaktene som har vært på vakt her i dag under kveldens arrangement. Og hva synes dere om det som har foregått her i dag? Jeg synes ungdommen har oppført seg utrolig bra. Det har gått helt smertefritt det vi har, så langt vi har sett. Og jeg veldig godt fornøyd med deres oppførsel. Hva synes du som vaktsjef? Har du noe tillegg? Nei, altså det har gått utrolig bra over hele linja. Det har ikke vært noe tull på utsida, ikke noe graverende i hvert fall. Svært lite. Du ser på positivt. Kjempepositivt. Jeg er klar for dette i morgen også, jeg. Ja. Godt over all forventning. Ja, ja, helt over stokk og stein. Jeg må jo nevne det at vi er veldig fornøyde med foreldrene som har stilt, eller de eldre som har stilt frivillig. De har gjort en kjempejobb, og de har hjulpet oss kolossalt til å få et vellykket arrangement. Og de få episodene vi har hatt som har vært antydning til litt klababab, de har de taklet utrolig bra. Med den erfaringen, kan du si, og forutsetningen som de hadde for å være med på dette her, så de har gjort en utmerket jobb. Jeg er veldig godt fornøyd. Ja, ikke bare foreldre, men også folk som har ringt og lurt på om de kan være vakter, fordi de synes arrangementet har vært et positivt tiltak. De har stilt opp helt topp med hunder og walkie-talker og hele greia. Det er... Hvor mange vakter er det som har vært til stede her i dag? Det har vært i sving rundt regnet en 70-80 personer i vaktsystem. Det har fungert bra. Ja, det var helt, helt topp. Alle har gjort en jobb ut av det. Ungdommen har også vist at de kan oppføre seg bra når det virkelig gjelder, og de skal ikke se bort fra at kanskje det blir et lignende arrangement til neste år. Det får vi inn i nå.